Hei, hei. Er det noen som fortjener betegnelsen spellemann, så er det de nominerte i kategorien danseband. Band. De reiser land og strand rundt og spiller opp til dans, og det elsker vi nordmenn veldig høyt. Selv er jeg veldig inspirert av sjangeren, noe som har gjort at jeg har lært å lage et skikkelig kalas. De nominerte er... De nominerte i kategorien danseband er Ausekarane for En haug med hits, Picasso for Blindvei, Torgeir og kjendisene for En runde til. Saken er klar. Vinneren er... Torgeir og kjendisene! For et trofast publikum har Torgeir og kjendisene turnert landeveien i over 20 år og sørget for den store stemningen fest etter fest. Dette er bandets første spellemann. Oi, oi, oi. Dette kom litt brått på. Tusen takk til produsentene våre, Lars-Erik Blokhus og Henning Eriksen. Takk til dem som har støttet oss gjennom alle år, med Steinar Fjell og Arne Jørgen Lunde. Dette er en pris som du sa, at det går faktisk til den gamle skolen av musikere. Vi reiser rundt og spiller hver jævla helg. Vi holder på... Vi har ikke store crew, eller så store voldsomme publikum. Vi spiller overalt i hele landet, alle kriker og kroker. Sjåføren i bandet er her. Lydmannen er der. Vi bærer utstyr selv, vi bærer høyttalere, stemmer gitaren selv og gjør det meste og spiller til folk begår hjem. Så har vi glemt noen dag. Audun Tylden, som ikke er med oss lenger. Ja, ikke minst. Ja. Og så må vi vel takke de som er hjemme når vi ikke er det. Det er vel det siste. Ja, og publikum vårt. Tusen hjertelig takk. Tusen takk.